Hei igjen. Da er det på tide å montere pipsikte. Det finnes en hel haug med forskjellige typer pipsikter. Slangepip. På en slangepip så har du selve pipsiktet i strengen, og så sitter det festet en gummislange, eller silikonslange, til den ene kabelen. Det som slangen gjør, er at den sørger for at pipen alltid er rett mot øyet. Du har en såkalt treipip, en type pip der du deler strengen i 3. Fordelen med treipip er at den alltid står mot øyet uten slange. Samtidig så er det en viss sjanse for at den ene 3-delen kommer i veien for siktebildet, men det gjør det ikke egentlig så veldig mye. Genial type pip egentlig, som blir alt for lite brukt. Den piptypen vi skal montere nå, er en helt vanlig, tradisjonell pip der en deler strengen i 2. Fordelen med denne typen pip er at du får et klart tydelig siktebilde, ingen gummislange. Bakdelen er at hvis strengen strekker seg, så vil pipen vri seg, og du ser ingenting. Derfor er det ganske greit å ha tilgang på buepresset den første perioden etter at du har satt opp bua på nytt. Størrelse på pip er et annet viktig tema. Kommer ikke til å gå inn på noe i det hele tatt. Som sagt, denne bua her sånn setter vi opp til jakt. Det viktigste da er at det er en stor pip som slipper gjennom mye lys, men samtidig at den ikke er for stor, og så ser for mye luft rundt siktet. Jeg har lyst til å se en liten ring med lys rundt siktet, og det er egentlig alt. Da setter vi i gang med monteringen. Du er ikke helt nødt til å ha buepress når du skal montere pipsikte, men det er en stor fordel. Sjansen for å skade buestrengen er betydelig større hvis du ikke bruker buepresset. Da har jeg satt inn bua i buepressa. Denne bua her har jo jeg hatt satt opp før, så der har jeg et mål på hvor høyt oppe pipsiktet mitt skal være. Det igjen varierer litt fra bue til bue, men den har som sagt en del kjennskap til denne bua fra før. Cirka der. Alle strengprodusenter med respekt for seg selv setter inn en liten trådbeite i strengen for å vise henne midten hen. Det gjør det mye enklere for oss. Nå presser jeg bua litt. Akkurat som jeg får litt slakk på strengen, så tar jeg en strengspreder, bruker dette hjelpemiddelet til å finne midten av strengen, og åpner strengen. Sjekker at det ikke er noen kordeler som er delt, at alt er helt og fint. Så tar jeg pipsiktet, og setter det inn i strengen sånn her. Når pipsiktet er inn i strengen, så skal det bindes fast. Fram til jeg er fornøyd med hvordan bua er, og den er innskutt og funker fint, så setter jeg inn pipen bare med midlertidig surring. Da kan jeg flytte på den, men når bua er innskutt og jeg er fornøyd med hvordan alt er, så binder jeg det inn med buestrengmaterial. Da blir det ekstremt permanent. Vel, dette pipsiktet her sånn har et spor rundt. I det sporet så kan jeg knytte en knute som holder pipen fast i strengen, slik at det ikke spretter ut. Igjen, jeg knytter midlertidig her sånn. Da bruker jeg litt overdimensjonert tråd, som er lett å skjære av senere. Og jeg tenker ikke lange tanker, holdt jeg på å si, når jeg lager knutene. Dette skal være ting som jeg kan klare å pelle opp igjen. Sånn. Og for enkelhets skyld så avslutter jeg den også på toppen. Dette her var jo kjerringknute opp og kjerringknute under, kjerringknute opp og ikke noe stor magi der i det hele tatt. Som alltid, lighter fra toppen. Ikke varme opp pipsiktet. Da varmer du opp strengen, og da ryker strengen. Da har jeg en svær klump av knute her sånn som er lett for tak i med kniven. Så skal vi surre over og under pipsiktet. Og når jeg skal gjøre det midlertidig, så legger jeg tråden dobbelt. Sånn her. Og drar den rett og slett bare gjennom.
Og så lager jeg flere av de knutene oppå innan her da. Den 2-3 stykker skal holde da, for igjen, dette her er midlertidig. Da er pipen i, men vi hadde litt problem. Løkka, den peker nå ut til siden, og pipen peker ut til den andre siden. Det som jeg starter med nå, jeg vrir løkka sånn at den er på linje med pipen. Nå skal jeg sjekke om pipen er riktig høyde for meg. Måten jeg sjekker pipen på, helt enkelt. Lukk øynene. Stille opp. Trekk opp bua. Ankre. Åpne opp øynene. Nå var faktisk denne her helt perfekt. Nå var dette ganske enkelt, for nå hadde jeg et nøyaktig mål som jeg skulle ha for å sende nok til pip. Da kunne jeg splitte strengen på riktig sted og sette pipen rett. Når jeg nå skyter et par skudd, så kommer den pipen til å begynne å rotere. Det jeg må gjøre da, i buepressa, å finne strengen til pipen står rett. Vanskeligere er det ikke.